Nå har vi gått fra hotellet og kommet oss opp på Frøyarmen her. Jeg synes jammen det blåser litt her. Jeg tror nesten vi kunne gå ned og seile opp isen. Ja, ta kiven opp og se hvordan det går. Ok, vi prøver. Bra ut i forna. Ja, hallo. Han låser. Dette kan gå. Yeah!